Feil balje, men tro først. Hvordan Simon, fiskere fra Galilea, ble petet klippen. Et håpets tegn for oss i første tiden. Og jeg leser fra evangelium, Matteus, kapittel 16. Da disiplene fikk se ham der han gikk på vannet, ble de skrekkslagne. Det er et gjenferd, sa de, og skrekk av angst. Men i det samme talte Jesus til dem. Vær ved godt mot, det er jeg. Vær ikke redde. Da sa Peter til ham, Herre, er det deg? Så si at jeg skal komme til deg på vannet. Kom, sa Jesus. Peter steg ut av båten og gikk på vannet bort til Jesus. Men da han så hvor hardt det blåste, ble han redd. Han begynte å synke og ropte, Herre, berg meg. Straks rakte Jesus hånden ut og grep fatt i ham og sa, Du lite troende, hvorfor tvilte du? Det er spesielt og tilfredsstillende for meg å snakke om apostlene Peters liv, tro og svakheter. Han er en av mine fremste forbilder i mitt presteliv og tjeneste. Peter var en alminnelig fisker fra Galilea. Og han hadde ingen utdannelse. Men han var redskapen og hadde en hjertes hengivenhet. Han hadde feil og svakheter, men han var trofast til tros for sine menneskelige svakheter. Og det er det som inspirerer og gir meg håp i livet. Mitt som katolsk prest. Gjennom kirkens historie har det vært tider da ledere og legfolk har gjort mange feil. Feil og dårlige og moralske avgjørelser. Paven, biskopet og prester har gjort mange feil i kirkens historie. Det har vært sagt eller gjort ting som ikke var i harmoni med vår katolske sosiale lære, menneskelige verdier og doktrine. Med alle disse kan vi si at kirken er både fullkommen og ufullkommen. Kirken er både hellig og syndig. Men det er bare Gud som er perfekt, og hans lære er ren. Men Gud arbeider gjennom feil bare menn og kvinner, deg og meg, hans ufullkomne barn, og som vanlig, ufullkommen menneske gjør feil. I kirkens historie har Gud brukt ufullkommen menneske i prosessen med å bygge sin kirke. Og ufullkommen menneske gjør feil. Sam var det også med Peter. Han var ikke perfekt. Og som et menneske var han feilbarlig. I de fire evangeliene, med kanskje spesielt i Markus evangeliet, en bok som mange forskere karakteriserer som memorane til Peters selv. Evangeliet viser tidligere hans feilbarlighet og ufullkommenhet.
på den ene siden, men på andre siden er vi også vitne til en forvandling fra fiskeren Simon til klippen Peter, apostlene leder. Personlig er jeg ikke utdannet i bibelstudiet eller klassisk gresk. Jeg har heller ikke mye bakgrunn i jødedommen fra det første århundre, eller hvordan livet var i antikkens romerike. Derfor er denne presentasjonen ikke ment å være en vitenskapelig undersøkelse av tekstene knyttet til Peters liv og tjeneste. Nei, det er ikke den. Mitt fokus er imidlertid min personlige reise med Peter i mitt presteliv. Personlig som prest i min daglige reise for å vokse i herlighet kan jeg identifisere meg med Peter på så mange måter. Som Peter har jeg gjort mange uforsvarlige uttalelser. Jeg har gjort mange dårlige beslutninger i livet, og jeg har sagt noen jeg angrer på i løpet av få minutter. Som Peter sier jeg ting jeg tror er sannverdige og ærlige, bare for å senere innse at det var forhastende avgjørelse og var upassende. Mine kjære venner i Kristus, dere som er kateketer, dere er de første lærerne av kristne tro og forsvare av kirkens sosiale og morallære. Dere er de første samarbeidspartene til prestene i menigheten. Så jeg inviterer hver enkel av dere til å sammenligne livet deres med Peter. Gå dypt inn i livet ditt. Se på din tros reisehistorie. Se på din egen katolske tro. Se på ditt bidrag som kateket til den katolske kirke. Se på de mange hendelsene og aktivitetene du har opplevd i din menighet. Tenk på grunnene til at du er kateket i den katolske kirke. Og spør deg selv personlig hvilken av karakterene og personlighetstrekkene til apostlene Peter kan du forholde deg til. Er det noen du kan lære av hans tro og menneskelige svakheter? Er det noen del av hans liv, kall og disipelskap du kan lære av? Men den er jo viktig. Er det mulig å være feilbarlig? Er det mulig å være svak kateket i troen og samtidig forbli trofast i rollen som kateket? Er det mulig å være feilbarlig, svak kateket i troen og samtidig forbli trofast i rollen som kateket? La meg nå nevne noen eksempel fra de fire evangeliene som skildrer Peters feilbarlighet og tro. Peters benektelse forutsagt, og jeg leser fra evangeliet Matteus kapittel 26. Da sier Jesus til dem, i natt kommer dere alle til å falle fra og vende dere bort fra meg. For det er så skrevet, jeg skal slå gjetene, og sauene skal bli spredt. Men
Etter at jeg er stått opp, skal jeg gå i forveien for dere til Galilea. Peter tok til ordet og sa, om så alle vender seg bort fra deg, kommer jeg aldri til å gjøre det. Jesus svarte, sannelig, jeg sier deg, i natt, før hannen gale, skal du fornekte meg 3 ganger. Men Peter sa, om jeg så må dø med deg, vil jeg ikke fornekte deg. Det samme sa også alle de andre disiplene. Fra Peters munn kom en dristig erklæring om hans standhaftige tro og vilje til å dø for Jesus. I hvert fall i det øyeblinket. Hans iver og motvile sikkert blir satt på prove. Og vi leser videre. Imens står Simon Peter og varmer seg. Da sa de til ham, er ikke du også en av disiplene hans? Men han nekte og sa, nei, det er jeg ikke. En av ypperste prestene tjenere, en slektning av ham som Peter hadde hugget øret av, sier, så ikke jeg deg i hagen sammen med ham? Men Peter nekte igjen, og straks gol hanen. Som prest ser jeg mye av meg selv i Simon Peters på det tidspunktet. Det har vært tider da mine handlinger ikke helt har samsvart mine ord. Som Peter har jeg til tider erklært, du er Kristus, den levende Guds sønn. Og jeg har lovet å ta Guds navn på meg og holde hans bud. Men underlige og pastoralt sett, som Peter sa til Jesus, jeg vil gi mitt liv til for deg. Men mange ganger har jeg ikke vært så modig nok til å forsvare kirkens morallære som jeg lovet før jeg ble ordinert til diakon. Og jeg husker da biskop spurte meg, min sønn, vil du ifølge apostlene ord bevare troens mysterium i en ren samvittighet og forsyne tro i ord og gjerningen i pakt med evangeliet og kirkens tradisjon? Og jeg sa ja. Men som Peter har jeg mange ganger vært redd for å stå opp på Kristus og kirken, og som er viktig, som du spurte om, korrigere en annen person om kirkelige morallære på grunn av frykt, eller på grunn av å miste vennskap. Det er mange som vi alle gjør i Norge, vi sier don't ask, don't tell. Og vi leser videre i Getsemane. Og vi leser sammen fra Matteus kapittel 27. Så kom Jesus sammen med disiplene til et sted som heter Getsemane. Og han sa til dem, sett dere her mens jeg går til ditt bord og ber. Han tok med seg Peter og de to Zebedaus sønnene, og han ble grepet av sorg og gru. Da sa han til dem, min sjel er tynget til døden av sorg. Bli her og våk med meg. Han gikk fram en lite styrke, kastet seg ned med ansiktet mot jorden og ba, min far, er det mulig? Så la dette begjæret gå meg forbi. Men ikke som jeg vil, bare som du vil.
da han kom tilbake til disiplene og fant dem sovende, sa han til Peter, så klarte dere ikke å våke med meg på en time? Kjære brødre og søstre i Kristus, som Peter i Getsemanehagen har jeg, når Kristus trenger meg mest, sovne i min prestetjeneste og har sagt som Peter, jeg drar ut på fisketur. Når Kristus har invitert meg til å være gjeter for sauene sine. Som Peter har jeg sovnet på grunn av det å være trøtt, eller på grunn av personlige årsaker. Fordi jeg er ikke tilgjengelig for å trøste en sørgende familiemedlem. Hvis du spør meg på The Poll, det er noen fra Trondheim, Molde og Johannes som kjenner meg veldig godt. Men hvis du spør meg på The Poll, hvor mange ganger har jeg erfaring med å feire messe, vil jeg bare gå hjem og slappe av. Se på TV og ringe mine beste venner i stedet for å gi ekstra tid til å være sammen med folk som vil snakke med en prest. Og jeg husker da vi hadde synodale samtale i menighet, noen sa at vi ser mange prester fysisk rundt. Vi ser dem, de går rundt fysisk, men de er ikke tilgjengelige. Og jeg tenkte, å, jeg er ikke alene. Peter sammen med de to sønnene til Zebedeus, Jakob og Johannes, fulgte en sov der Jesus trengte dem mest. Så mange av oss liksom Peter. Mine kjære venner i Kristus, vi bekjente vår trofasthet og lidighet da vi mottok dåpens sakrament. Vi avlå ekteskapsloftet i kirken. Vi bekreftet vår beslutning om å være modige og forsvare kirkens og morallære i konfirmasjonens sakrament. Vi er klare noen ganger til og med offentlige at vi vil forsvare troen og leve etter Guds bud. Dere av oss som er gift i kirken, tenk på dine ekteskapsløfter. De av oss som er ikke gift, tenk på løftet du ga på dåpsdagen din. Husker du ordene? Du har innkledd deg i Kristus og er blitt en ny skapning. La dette hvite kledet være et tegn på din nye verdighet. Men etter noen år begynner det vanskelige presset å bygge seg opp. Noen ganger er det sosiale og samfunnsmessige press. Noen ganger det er våre egne personlige lister. Noen ganger er det falske personlige ambisjoner. Det er en svakhet i viljen. Det er et innrømme nederlag, og så er det sorg, selvanklage og bitre tårer av fortvilelse. Sånn sett er Simon Peter som Adam og alle oss andre. Vi ser både virkningen og fallet og frelsen, nemlig feilbarlighet og trofasthet. I Peter ser vi en naturlig mann og en helgen. Som jeg sa i begynnelsen, kirke er hellige og syndige. Mine kjære venner i Kristus, vil vår tro være større enn vår svakhet?
Vil vår tro være storhet enn vår svakhet? Tilbake til hovedteksten. Da sa Peter til ham, Herre, er det deg? Så si at jeg skal komme til deg på vannet. Kom, sa Jesus. Peter steg ut av båten og gikk til vannet bort til Jesus. Men da han så hvor hardt det blåste, ble han redd. Han begynte å synke og ropte, Herre, frels meg. Strakte Jesus ut sin hånd og grep ham og sa til ham, du med liten tro, hvorfor tvilte du? Peter var ikke sikker på at personen som gikk på vannet var Jesus. Guds sønn. Hvis det er gjenferd, betyr det er frykt. Men hvis det er Kristus mestere, så er det håp. I denne beretningen kan vi se hvordan Peters tro og feilbarlighet blir fremstilt. Mine kjære venner i Kristus, mye har blitt sagt og skrevet om denne beretningen gjennom årene. Ofte har fokuset vært enten på Peters svakhet, liten tro, som gjorde at han sank da bølgene slo mot ham, eller hans overnaturlige evne til å faktisk gå på vannet. Begge perspektivene gjenspeiler beretningen i skriften nøyaktig. Men her vil jeg peke på et annet budskap. En symbolikk som vitner om Kristi frelsende og muliggjørende kraft, nemlig en guddommelig nåde som tar opp en fallende mann fra dypet av fortvilelse og sikker død. Peter tvilte et øyeblink på Jesus guddommelighet. Han kunne ikke forstå hva han så og opplevde. Han fryktet for livet sitt. Han mistet fokus. Likevel, til tross for forståelig tvil og frykt, hadde han tilstrekkelig tro til å ta et skritt ut av båten og ta noen skritt mot Jesus. Det er poenget. At han tok noen skritt frem over for å gå mot Jesus. Det er jo poenget. At han tok noen skritt og gå mot Jesus. For meg er dette en historie om triumf og forvandling med en om fiasko eller mangel på tro. Ikke om Peters menneskelige feilbarlighet, men Kristi guddommelige evne. Peters forvilte rop om fysisk redning, men da han så hvor sterk vinden var, ble han redd. Og da han begynte å synke, ropte han, Herre, frels meg. Peters rop gjenspeiler vår dypeste øyeblink med stort behov for hjelp fra Gud. Det var den samme ropet om hjelp fra den fortapte sønnen, da han ikke lenger kunne leve i samme situasjon. Han sa nok var nok. Og dypt fra hans hjerte sa han, jeg vil bryte opp og gå til min far og si, far, jeg er syndet mot himmelen og mot deg. Jeg fortjener ikke lenger å være sønnen din, men la meg få være som en av arbeidene dine. Vi gjennomgår alle, du og jeg, samme kamp mot synd og fristelse. Vi er så svake og sårbare. Den hellige Paulus hadde en lignende kamp.
Og han betrodde oss dette i brevet til romerne. For jeg forstår ikke hva jeg selv gjør. Det jeg vil, gjør jeg ikke. Det gode som jeg vil, gjør jeg ikke. Men det onde som jeg ikke vil, det gjør jeg. Kjære venner, i Kristus livet i denne verden er aldri lett. Det er heller ikke et kristen liv. Vi ble frelst av korset. Det er vanskelig stigning mot toppen av herlighet. Og vi kan ikke stoppe, ellers glir vi ned, som det sier, når det blir lett. Vær forsiktig. Du kan være på vei ned. For å komme tilbake til Peters historie, rakte Jesus umiddelbart ut hånden og tok ham. For meg er miraklet ikke så mye at Peter tok et skritt eller to på overflaten av vannet til å begynne med, men snarere han ropte, Herre, frels meg, og tok tak i Jesus utstrakte hånd, nemlig at han aldri sank, men at han gikk trygt tilbake til båten ved hjelp av Jesus. Peter gikk tilbake trygt til båten ved hjelp av Jesus. Og mark ordene. Han gikk trygt tilbake til båten ved hjelp av Jesus. Det er å gå tilbake av det som skriftemål sakramentet handler om. Å gå tilbake til Gud, vår far, etter at vi har mistet Guds nåde. Å gå tilbake med ydmykhet etter at vi har brutt Guds bud. Det er det, kjære venner, skriftemålet sakrament handler om. Det er å gå tilbake til Gud, vår far. Det er å gå tilbake til kirken. Det er å gå hjem etter stormfullt vær i livet vårt. Husk også at etter at Peter hadde fornektet Jesus tre ganger, vendte Jesus seg og så på Peter. Da husket Peter det Herren hadde sagt til ham. For han er gale i natt, skal du fornekte meg tre ganger. Og da han husket det, han gikk ut og gråt bittert. I det øyeblinket opplevde Peter på egen hånd Herrens barmhjertighet, som han hadde hørt Jesus snakket om. Salige er de barmhjertige, for de skal få barmhjertighet. Det er dette fasten handler om. Fasten er en tid til å vende tilbake til Gud. Det er en tid for å vende tilbake til kirken uten frykt. For dette er den gode tiden til å komme hjem til din far. Fasten er en tid for å la hjertet ditt berøres av Guds kjærlighet og barmhjertighet. Kjære brødre og søstre i Kristus, fasten er en tid for å ta et steg tilbake, ta litt pause og se og vende tilbake til Gud, som vi leser i profeten Joels bok, hvis vi husker. Vi leste det på Aske onsdag. Vend til Herren med faste, gråt og sorg. Hvorfor? Fordi vi er syndere. Simon fiskeren, med alle sine feil, med alle sine svakheter og feilbarlighet som følger med menneskelige svakheter, ble Peter klippen, men bare ved Jesus Kristi nåde.
Det er Guds nåde, mine kjære venner i Kristus, som muliggjør å forvandle oss. Den muliggjørende kraften i Kristi blod styrker oss til å gjøre ting vi aldri kunne gjort på egen hånd. I denne faste periode er Peter et stort håp for deg og meg på grunn av hva han ble, og ikke hva han gjorde av seg selv, men hva Kristus gjorde med ham. Peter var en enkel fisker som prøvde å gjøre det godt. Han mente veldig godt, men som ikke alltid gjorde det. Han var velmenende i alt han sa og gjorde mot Jesus. Jeg kan bare oppsummere og kan si at Peter var en grov stein. Jeg vet ikke hvis jeg kan ha noe sammenlignet. Grov, raff stein. Som trengte litt sliping for å bli et glatt og pålett skaft i den allmektiges lyre. Peter var en alminnelig mann som gjennom mesteren berøring ble forvandlet til en trofast mann av Gud. Da Jesus søkte en troende mann, valgte han ham ikke fra gruppene av de selv rettferdige som regelmessig ble funnet i synagogen. Nei. Han kalte Peter blant fiskere, men da Peter hørte kallet, følg meg, og jeg vil gjøre deg til fiskere av mennesker, fulgte ham. Simon Peter, en tvilende mann, var blitt Peter troende apostelen. Amen. Fader vår, du som er i himmelen, hellige våre ditt navn, kommer ditt rike, skjer din vilje som i himmelen så på jorden. Gi oss i dag vår daglige brød, og forlate oss vår skyld, som vi også forlate våre skyldere. Og led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde. Amen. Fader vår, Sønn og Din hellige navn. Amen. Ja, takk.